Mop this up. Hvor er du nå? Gå fort, ja. Det er en god mix av mye forskjellig bak her. Eller alternativt, da, som vi kaller på fagspråket, en helvetes jævla mølje. Ja, du får følge med her, da. Impregnert skal i nummer 2 av det vanlige trevirket i 11, resten brennbart i 4'eren, for brennbart uten giftstoffer, beslagende demotelse metall og resten i plank. Klær i fredeksene tegner 7B, plast i 12, keramikk i 24C, elektriske gittgjører i 17A, ved siden av kartongkøkk og malingspå.